Hallo, Sofie. Prøvde å snakke om omikron, og så måtte jeg starte på nytt. Jeg er ute og kjører. Skal hente Marina. Og så tenkte jeg skulle si det er et par ting å si om den omikronen. For det første så er det sånn at den er ikke veldig farlig. Det er... Det er omtrent som å få forkjølelse. Altså, om du får en forkjølelse, eller om du får en omikron-infeksjon, det kan være noe du ikke legger merke til forskjell på. Så det er ingen grunn til å være redd for å bli syk. Punkt 2. Hvis du blir smitta, så er det en kjempestor fordel. Fordi da utvikler du immunitet mot både å bli smittet av omikron på nytt, men i tillegg immunitet mot den varianten som var i forrige runde. Og det var jo den såkalte delta-varianten. Og den var jo farligere da, enn denne vi har nå, som er omikron. Så du blir immun, naturlig immun, ved å bli smittet. Og det er en kjempefordel. Fordi mer og mer informasjon kommer nå ut om at de skadelige bivirkningene av vaksinene er alvorlige. Altså de er av stort omfang, og de er alvorlige. Så det er mer og mer varsellamper som begynner å blinke over hele verden når det gjelder dette her med vaksinering. Og det skal vi se mer av i tida som kommer nå, at det er blitt dokumentert at det er mer farlig å ta vaksinen enn det er å bli syk av sykdommen. Så da fikk jeg rett. Jeg fikk rett, og heldigvis så hadde jeg noe jeg skulle ha sagt i den saken der, når det gjelder deg spesifikt, og jeg håper at du på et eller annet tidspunkt blir takknemlig for det valget jeg gjorde for deg. Jeg vet jo hvordan det er i Norge. Jeg vet jo hvordan det settes i gang heksejakter, og hvordan folk mobbes. Jeg ble jo mobba nesten i hjel selv, så jeg vet jo alt om det. Og da å være en av de som er uvaksinert, det betyr jo da bare at man er i den gruppa som kan mobbes. Og det er typisk norsk. Det er en motbydelig del av norsk kultur som handler om mobbing og utstøting og såkalt korrekt adferd. Men. Jeg kan i hvert fall si til deg det at i Kroatia så er vel bare halvparten vaksinert, da. Og det rusler og går som vanlig, og det er jo ikke... Folk dauer jo ikke som fluer. Så det er blåst fullstendig ut av proporsjoner. Vær ikke redd. Vær sterk. Og dessverre så vet jeg det, at du har nesten ingen rundt deg som sier noe annet enn det som blir sagt på TV. Selv om det som blir sagt på TV er riv ruskende gærent, så vil disse folka som er rundt deg si det samme som blir sagt på TV. Det var en gang jeg sa til deg, vi der pratet om klimaendringene. Og så var det vel
jeg tror det var altså tidlig på høsten eller vinteren altså. Og så spurte jeg da se ut, Sofia. Tror du virkelig det at jorda i ferd med å gå under og koke over? Og da så du på meg, og så sa du, nei, jeg tror vel egentlig ikke det. Nettopp. Det er alt for mye som nå er hausa opp og jaga fram for å skape frykt hos folk flest. Og det meste av det er bare reinspikka løgn. Altså, det kan godt være det at... Altså, det kan godt være det at vi vil få noen endringer i klimaet, men kloden koker ikke. Og det er ingen indikasjon på at vi har en nært forestående kollaps. Og når det gjelder den der covid-saken, så er det jo på samme måte da, så er det blitt jaget opp til en sånn verdens undergangsscenario. Og da kan jeg jo spørre deg igjen da. Tror du virkelig det at jorda i ferd med å gå under på grunn av covid-en? Og svaret på det selvfølgelig nei. Så jeg håper inderlig at du klarer å la være å gå rundt og være livredd når det ikke noen som helst grunn for å være det. Og det var vel det jeg hadde å si i dag.